Nå står jeg utenfor Kalnes videregående skole sammen med Grete Wold Sunde, husdyrlærer her på skolen, og for dagen eggleder. Innenfor denne døra er det en rugekasse full av egg i ferd med å klekkes. Følg med. Velkommen inn. Velkommen inn. Grete, ja. Den boksen der, hva slags installasjon det? Det en rugemaskin som vi bruker for å ruge og klekke ut kyllinger. Riktig. Hva slags miljø det inne der? Hvordan må de ha det? Ja, der skal det være fuktighet, da, så ikke egga tørker ut, ja. Eller fostre, og så skal det være varmt. Så det cirka underkant av 38 grader, og så rundt 50% relativ luftfuktighet. Og det må det være. Ja. Hvor, når var det, hvor lenge har de ligget inne i der? De ligger og ruger da, i 21 dager. Ja. Og så kommer da klekking av den 21. dagen. Og det er egentlig bankers. Ja. Ja. Mm. Hvor mange la du inn? Jeg la inn 38. Ja. Hvor mange er vi nede i nå? Ja, det var 13 da, som ikke har vært befruktet, som vi måtte ta ut. Og det gjør vi da etter en uke cirka. Ja, for da kan dere se det. Ja, ja. Lyser gjennom egget, og så ser vi om det foster eller ei. Ikke sant? Det, eller om det bare et egg. Ja. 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 Og så ligger de jo da, vi må snu dem da, en gang om dagen. Vende egget, så det ikke fester seg, fosteret fester seg i skalet. Og så passer på fuktighet og varme. Ja. Hvor mange det som holder på der inne nå? I ferd med å... Det har allerede kommet 5. Ja. Og så var det 7 egg vi fant ut på gang i dag. Ja. Det mulig å se på ham som... Det mulig. Ja. Han litt våt og puskete, ja. men det går. Han trenger et døgn på tørke, og ha med seg niste da i hvert et døgn. Selv, så han lever godt med det. Veldig bra. Grete, men de skulle jo vitterlig bli klekket i morgen. Ja. Hvorfor vi i gang i dag, dagen før? Det, jeg tror da at vi har jo høner som går fritt, og egget legger egget av en kaster. Så er det noen som ligger på egga selv, og hvis de da har kanskje ligget en eller to dager på dem før vi har plukket, da, så er jo prosessen i gang. Ja, det har vært snikruging og tjuvstarting. Ja. Ja, det er det. Veldig bra. Ja. De kyllingene her kan man jo faktisk få lov til å møte i levende livet. Ja. Ja. Nå førstkommende lørdag faktisk, på Kalnesdagen, og på Barnas gård på Borgarsys museum i sommer. Da håper vi at de kyllingene får mye kos. Det gjør det med, sikkert. Ja, veldig bra. Nei, det gleder vi oss til. Det er bra. Mm. Ja.